Tida har rent ut for MFK i Eliteserien. Trener Trojkan kan bare konstatere at Strømsgodset vinner 2-0. 3500 tilskuere går slukøra hjem etter en kamp der Molde-guttene kjemper og kjemper. Men Strømsgodset var det eneste laget som klarte å skåre mål i dag, og det attpåtil to ganger. Dermed blir det Eliteserie for Strømsgodset neste år, mens Molde må gå den tunge veien ned i første divisjon. Etter hvert kommer SIF mer med i kampen. De setter i gang angrep. Vi skal se at Odd Jonsen legger en fin ball mot Joro Kovacek. Han gjør jobben sin, han. Og 1-0 til Strømsgodset, og Molde vet nå at de må skåre to mål for å klare å holde seg i Eliteserien. Litt av en kalddusj for Molde. Morten Bakke gjeng offensivt til verks, men i stedet for at Molde skal utligne, så er det Strømsgodset som tar over. Kovacek. Fin heading fra Geir Andersen, men det er Ruben Bakke som blir kreditert for skåringa. 2-0 etter 13 minutter av andre omgang, og SIF vet at nå har de det meste i boks. Hva slags tanker sitter vi nå